Hei, jeg heter Erik, jeg 19 år og kommer fra Verdalen. Lager jeg generelt mye musikk, og jeg liker å finne de plassene som gir meg inspirasjon, og ta fram Mac-en og lydkortet og mikrofon og gitar og bare produsere og lage låter. Jeg kommer fra en liten bygd, men jeg ønsker å komme meg til en større andedam og komme på toppen av Musikk-Norge og dele musikken min med hele det norske folk. Det er drømmen. Until you kiss my lips and you say